da? Skal vi synge? Det jo fredag I dag og julelys over det ganske land. Take it away! Melikilikimaka is a thing to say on a bright Hawaiian Christmas day. That's the island greetings we send to you. Noen som har begynt å få julestemning, eller? Ja da, og jeg satt I går, for da var det jo åpning av alle julekalendere på TV-en. Mm. Og jeg satt også på Blåfjell. Sønnen min satt på rommet ved siden av, og skjøyt ned en hel landsby på Playstation. Ja. Og så jeg så på Blåfjell. Alene? Alene. Og så var det fjerte. Så var det turte fjerte eller var med, som var ute og lekte I snøen ja. og så skulle de inn og så var den blå timen over og så syntes jeg det ble litt spennende og jeg var usikker på om de kom til å rekke Du trenger hjelp, Geir! Og så kjempedårlig pappfjellet som du kan bare blåse på. Så det satt der. Herregud. Hvor mange ganger har du sett den før? 10 ganger! Å nei, jeg tok ikke. Nei, ja, det er så rakt.